faktisk at dette Europas lengste utendørsbasseng. Det jo nesten 100 meter rett fram her. Og i hardangerske omgivelser, og det får du ikke andre steder, så den saken grei. For her, på Lofthus, har de hatt fint folk både besøkende og boende før. Og den lille hytta, som forteller en fin historie om det, står rett bortafor. For dette Ullensvang hotell, og Edmund, som senior i bygget her, han rimelig gira på Grieg, for å si det sånn. Og Grieg var altså like stor kjendis, som du kan sammenligne med Rolling Stones nå. Nei, han kom jo hit i 1877 da, etter å ha blitt tilbudt universitetsstillinger både i Kristiania, København og Bonn og Leipzig og Dresden og rundt omkring. Men han skrev til en venn av seg at nei, nå må jeg finne meg selv. Jeg spekulerer i Hardanger. Og da hadde han fått leid et kvistværelse borte på Børve. Og dit kom de da med dampen. Han og Nina og klaveret. Og så får han en vanvittig inspirasjon. Han blir så bergtatt av det han ser, at det gikk liksom sinnsmessig helt nesten i stå for han, for det ble så veldig. Og da klarte han ikke begynne å pakke ut før han måtte sette seg ned og komponere. Så fikk han jo låne skolehuset, for han kunne ikke sitte inne i dette lille kvistværelset, og ikke fikk de noen piano opp der heller. Så han fikk låne skolestovo, ungene hadde sommerfri, og så hendte det der at tida gikk, skolen skulle starte, og han fikk beskjed om at nå Edvard Grieg, nå må du ut, du får spørre utene sine på Lofthus om du kan få komme dit. Og da i 1877 da, sensommers eller tidlig høst, kom han hit og ble tatt imot av min oldemor Brita og oldefar Hans, gründeren av Hotell Ullensvang. De visste jo hvem de nå fikk på besøk. Og når Grieg kom her, så kunne han ikke sitte på hotellet og arbeide. Han måtte finne noe for seg selv, og det var da han fikk bygd denne her hytta. Det skulle være plass til han selv, klaveret, en stol, et bord, og så en ovn. Og så reiste han til byen og hadde 2 konserter for å skaffe penger til denne her byggingen. Og han skrev nøyaktig instruks til min oldefar om at du må passe på sånn og sånn, for han ville ikke ha noen overskridelser på dette her. Og den ble satt opp rett bak hotellet, ved siden av den bekken som renner der. Der fikk han lov av grunneieren, som ble en veldig god venn av Grieg. Det rart å tenke på. Dette hytta til Edvard Grieg. Den har blitt flyttet rundt her i Ullensvang på Lofthus fra den ene enden til den andre, ettersom hvor han fant sin fred, og han har til og med vært på båt og fraktet til og fra, funnet tilbake, plassert bort på neset, og endte endelig opp her ved Hotell Ullensvang. Og her tror jeg hytta trives godt, altså. Komposten, som den ble hetende. Og det var da han skrev til en av disse her kunstnerne i København at han hadde fått bygge en hytte, og bygdefolket kaller den for komposten. Hvilket illeklingende navn på en kunstnerbolig, skriver han. Ja. Men han tok jo det der med godt og med, han syntes jo dette var festlig. Og så skjedde jo det da, at Grieg hver eneste morgen, med grå frakk og vibremmer grå hatt, sånn langt hår som han hadde en svær bart, han så jo så sint og sur ut, sant? Alle hadde respekt for han, men han var jo også 154 centimeter høy, tuslet han opp til denne hytta. Dette pianoet, det stod inne på hotellet, i den røde salong, og han underholdt gjestene på en god dag. Kanskje til og med
med sin kone Nina til å synge hvis hun var i det humøret, hvilket visst ikke skjedde veldig ofte. Skaperen formet landskapet og naturen. Hagene lagde kulturen, og Grieg satte musikk til.